har vi gått gjennom hele byen for å komme til bussen, og hun... Ja. Insert. kan ikke veien. Hun har ikke vært der før. Hun har ikke peiling. Hun bare går rundt. Stemning? Litt laber på grunn av at vi har gått rundt i Milano. I to år så er vi inspirert å sende italieneren på en tur de ikke har sett maken til. Vi sender dem opp fjellveien, opp Stolsen, og bare sånn, yeah, it's a very nice shopping science museum. At the top, you need to go. Wait, I have to google my word, I don't know the English word. Yes, pretty, of course. Me not working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's tonight, right. I will not love you. En etasje på toget. Skal den veien, så sitter vi i toppetasjen av toget på vei til Penthouse. Penthouse i Lars. Hva har vi gjort nå da? Vi har satt på skarpen. Var det gøy? Vi har jo faktisk aldri sett det før. Nei. Nei, nå synes jeg faktisk at det var positivt. Øverpositivt. Det kunne vært lengre, vært kjedelig. Det første var kjedelig. Ja. Det var veldig. Ja. Ja, hvis det var for meg. Nei. Jo, det var veldig. Hva skjer nå? Vi er veldig, veldig forsikret. Kanskje litt lost? Ja, og det skjedde noe veldig flaut. Jeg skulle kjøpe gave til broren min. Og så var det 110 euro, og jeg hadde 600 kroner på kortet. Og 5 euro i lommen, liksom. Så jeg bare, I don't buy. Og så løp jeg ut av butikken. Så nå går vi ned, da. Ja. I'll make you feel right, baby. Can't promise tomorrow, but I promise tonight.